Programmet sponses av Elkjøp og Hafslund. Dette her er Fox News på Viasat 75. Live med oss fra Oslo Studio. Her er nyhetene med Sigvard Seifert Osen. Takk for at dere ser på. Og vær så god. Takk. Nå skal vi ha litt nyheter. Jeg har utenriks først. Og så skal jeg ha litt sport, og så skal jeg snakke litt om det. Så skal jeg vise dere et flott bilde som vant fotokonkurransen denne uken. Temaet var... det husker jeg ikke, men det får vi se da. Det kommer opp etterpå. Paris-flyplassen kan gå tom for flybensin. Frankrikes største flyplass, Charles de Gaulle-flyplassen utenfor Paris, kan gå tom for flybensin mandag kveld eller tirsdag, ifølge franske myndigheter. Dette er en anonym talsmann for det franske samferdselsdepartementet som sier dette til nyhetsbyrået AFP. Vi har måter å finne en løsning på dette og forsyne flyplassen. Vi har tillit til å gi at det vil gå av tid for igjen. Rødledningen som leverer drivstoff til Orly og Rioche flyplass er delvis i driftstilfellet igjen. Lederen for det franske oljeindustriforbundet UFIP, Jean-Louis Szklanski, sa tidlig til AFP at 10 av 12 franske oljeraffinerier er stengt på grunn av streikene som protesterer mot den franske regjeringens pensjonsreform. Rødledningene som forsyner olje og rosi vil fortsette å fungere. Vi arbeider for å finne produkter og sende gjennom rødledningen særlig flybensin, sa Skikslandskrim. Les flere innleggssaker på foknus.no. Skal vi se bort. RBK vil ha Jonsen med før jul. En god idé, sier legen. Rosenborg vil ha Johan Jonsen med på laget allerede før jul. Vi har en plan om at Janni skal være med ut i Europa etter at Stabæk er ferdig med seriespillet, sier RBKs trener Nils Arne Eggen til Adresseavisen. Det synes jeg ikke er noe slurt, fordi jeg er helt på Stabæk. Nei, Rosenborg, hvor da kan ikke ha med sånne tullinger som driver og tuller. Ja, Ferguson er ikke synd på Rooney. Men United manager Alex Ferguson hevder at et foreldre er som en vann på gårdstart for en runde taler i midt mot. Skal vi se, akkurat nå som ligger ManU på, skal vi se nå, det ligger på tredjeplass etter Manchester City og Chelsea. Nederst ligger Liverpool, Wolverhampton og West Ham. Men nå skal vi ha først dette flotte bildet som dere ser på skjermen her. Et kjempeflott bilde, de vinner altså... utstyr fra Helly Hansen, ikke Bergans, fordi det er bare teit. Skikkelig å gi teit, altså. Så da har jeg lært meg et nytt ord. Neste ukes tema er himmel og jord. Ja, lykke til. Da skal jeg si at jeg har ikke bare tatt til meg. Ja, vet du hva? Jeg sier takk for meg. Dette jeg heter Sigvard... Sigvard Seifred Odersen. Takk for meg. Hei fra oss, fra Oslo Studio. Her er nyhetene og sporten med Sigvard Seifert Odersen. Takk for oss, og takk for at du så på, og på gjensyn. Nå blir det været med Stig eller Remi. Takk for oss. Været presenteres av Helly Hansen og yr.no. Dette er Fox News på Viasat 75. Lag med oss fra Oslo Studio. Her er været med Remi Fittlestad. Hei, hei sånn, og velkommen til meg på Fox News. I dag skal det bli litt grann... hvis vi går først på Østlandet her, så finner vi da i Oslo og litt slikt.
4 grader, litt sånn sol og skyt. Ganske mildt utover uken. Når vi kommer til Bergen her, så blir det ganske veldig, veldig mye grå skyer og veldig, veldig, veldig små takter. Små temperaturer. Så... Stavanger og slik på Vestlandet. Her blir det også ganske overskytt. Litt mildt vær på dagen. Nå kommer vi til Trondheimsregionen. Da blir det ganske mye regn også, møter skjer. Nå kommer vi til Tromsø her oppe. Så skal vi se at det blir litt skyet og varme grad. Nå kommer vi ned til København her i København-kartet. Så skal det være ganske mye sol, men siste dagen er det regn. Det samme i Stockholm her. Her er Stockholm, da blir det litt sol og skyt, men litt regn begge. På London her, så skal det bli sol og litt sol og skyt. Alt er fra 8 grader oppover New York, derimot blir det litt vanskelig å få på kartet her. Men det blir litt regn, full sol og litt regn. Takk meg, jeg heter Remi. Live med oss fra Oslo Studio. Her været med Remi Kittestad. Takk for at du så på, og på gjensyn. Været presenteres av Helliansen og yr.no.